I dag har jeg med meg en gjest. Dette er jo Maren. Hun har aldri vært med i noen videoer før, så jeg faktisk ikke når jeg har vlogget ingenting. Men vi har vært venner lenge, bare sånn. I dag skal vi gjøre noe skikkelig artig, og som vi egentlig har tenkt å gjøre. Vi har snakket om det ganske lenge. Og det er... Har du hørt det? Der er det. Bamboozle Challenge! Woop woop! Og det er... Skal vi se... Hvordan forklarer man den da? Det er jelly beans. Godteri, amerikansk godteri. Og du har to... Eller... Hvordan skal jeg forklare det? Det er to av samme farge. Som der den ene smaker noe kjempegodt, for eksempel pære, jordbær eller bringebær eller uansett. Og den andre smaker dritt. Hva er det, den pære, den ene? Nei, ja, så pære, og så bør du få spy og bleie eller baby wipes og gress og litt sånn der. Og de ser helt like ut, så vi vet ikke hvordan vi spiser. Jeg er litt nervøs da. Og så er det eneste, ja, spy da, har vi sagt. Og det er en sånn her, vet ikke om det vises, der vi skal snur på den. Sånn, ja. Snur på den. Ja, og så lander den på en. Og så skal vi ta en hver. Og hvis en person må spytte den ut, og ikke klarer å svelge den og ta den i munnen og svelge den, så må den personen som spytter ut ta en til. Og det kan hende en stygg det, og først så spytter jeg ut tre stykk, tap. Nei, du angrer. Jeg gir ikke. Jeg tar det tilbake. Sweaty and nervous. Nervous. Skal jeg begynne å snurre? Du kan få begynne. Å nei. Å nei, jeg gir ikke. Ferdig. Ok, en til. Der. Dette er den blå. Lilla? Nei, da er det den her hundemat. Ok, det er hundemat eller sjokoladepudding. Nei, jeg gidder ikke. Ok. Jeg gidder ikke. Ok, 1, 2, 3. Sjokoladepudding! Jeg tror det er hundemat, for den smaker ikke så stygg. Det lukter av hundemat! Det er hundemat. Det smaker noe sånn julemat, da. Det smaker skikkelig hundemat, her. Jeg tror ånden min smaker lukta mer. Den setter bare tenner. Og det er det som er problemet her. Det var ikke så støgg. Det lukta helt jævlig. Det var ikke så... Det lukta som det her, han er bokshundemat. Ja. Og det lukta dit. Ikke gjør det! Au! Ikke for burde jeg gjøre det. Ingen tappte eller vant eller noe, eller begge to vant da. Minne da. Men, ja. It's so exciting! Spy eller fersken? Nei! Det er den jeg gruer meg mest. Ok. Er det den? Nei, den er den oransje. Den? Ja. Ok. Ok. Å nei, jeg gidder ikke. Ok. Jeg blir jo spy hvis det smaker spy. Ja, der. Ok. 1, 2, 3. Nei, gulpa. Ok, baby wipes eller kokos.
kikkoek. Jo, det kan gå. Jag känner den nu. Det är rätt tvivel smaken. Det smakar någon ting sån ett lys som ska lukta kokos. Det är smaken. Det bör lukta. Det här smakar pepparkaka. Baby wipes. Eller pepparkaka. Ja. Det var varför lyxstyck. Nej. Extra glad här då. Eller sån söt kokossmak. Mm, eller kaka. Men man väljer med. Åh, er det pære eller... Pære eller snør? Mm. Er det den? Ja, ja, den med sånn flakka på. Den, ja, ok. Eller kanskje flakka snør? Det må jo bare være salt. Ja, ok. Pære! Mm. Ikke pære. Også veldig salt. Klarte det da? Ja, det er jeg som er god. Jeg er så flenk. Sånn. Ah, nei, nei, nei. Strenker de der. Nei, den har vi tatt. Den har vi tatt litt normalt. Det blir den. Det her er enten stinky socks eller tutti frutti. Ja, tutti frutti, please. Fresh. Er det den? Ja, den er rosa med greier på. Okay. Rosa med greier. Ok. Æsj. Åh, tutti-frutti! Tutti-frutti! Åh, det var godt. Åh, ja, det gikk godt. Smaker sånn god tygge som barnet. Mm. Barnet. Den rosa ekstra. Ja, rosa. Good shit. Ja, det er samme, ja. Ja. Nei, jeg vet ikke. Men jeg har lidt det. Hva lang? Gress eller lime? Jeg ser på en måte ikke for meg at jeg har gress. Kan det være så fælt? Ja, det var den. Ja, den var veldig god. Gress. Gress. Jeg var ikke så snygg da. Det var fælt.
Jeg svarte gjør det. Men du tappte, så du må. Nei, hva må gjøre? Ja, ta den blå. Ok. Skal du si, ta den blinde. Men du var toothpaste. Jeg var toothpaste, og det trengte da. Så jeg vant, yay me. Og det var helt forferdelig å få. Vi fikk spy to ganger, begge to. Det er veldig artig å kjøpe en sånn hvis du prøver det dritartig. Eller ikke. Eller ikke gjør det. Hvis du har en venn du ikke liker. Ja. Så bare, det kan vi spille i laget, så kommer de aldri tilbake igjen, for de får spy. Fann, tenk at jeg spiste spy. Æsj. Det var Bean Boozle Challenge. Hvis du likte denne videoen, så kan du se, det finnes sikkert 1000 YouTuberer som har gjort denne her. Og det er så sykt artig, for alle reagerer så forskjellig. Og det var noen andre jeg så som også syntes de gode var stygg, sånn kokos og hva det nå enn var. Ja, smørpopcorn. Ja. Så tusen takk for at dere så denne videoen, og vi ses igjen en eller annen gang. Vi ses. Takk for at du var med. Vær så god. Ha det. Bonus! Sporbonus-klipp. Bare så nysgjerrig om... Dette er jo rotten egg, det skal jeg gjøre. Åh, det er ikke så bra! Nei! Hvordan er det som er stinker saks? For vi er litt nysgjerrig på hvordan stinker saks smaker. Så kanskje... Men vi er... ja, bonus. Åh, fy faen! Tenk å bare legge de der i skålen på fest eller fors eller noe, og bare si sånn, ja, jeg har jelly beans. Og så sitter folk og spiser det, og så bare... Det var ikke så artig. Det skal jeg gjøre. Ja, gjør det. Ja.